Her på Stiklestad har vi bygd middelaldergården Stiklestad i. Og vi har i de siste årene kjørt et kulturell skolesekkeopplegg for videregående skoler i de bygningene våre her. Der vi tar imot videregående skoler fra hele Trøndelag til en dag i vikingtid og middelalder. Vi snakker om overgangen fra vikingtid til middelalder. Og så kan jo dere spørre, vikingtid, middelalder, hipp, sapp, happ, sommerskitten? Nei, det er det ikke. Overgangen fra vikingtid til middelalder er kanskje den største endringen i norsk historie. Drage, ja. I vikingtid så finnes det egentlig ikke drager. Vi snakker om dragestil, men det er egentlig litt feil, for dragene i vikingtiden har ikke venger. Det er mer sånne ormer. Så når vi kommer ut i kristen middelalder, da begynner vi på med denne dragen med venger. Den kristne dragen. For det er jo den asiatiske dragen, sant, som kommer med kulturimpulser fra Europa. Ikke ærlig. For et K er den der. Hva skal dere si? Jeg tror jeg skal huske svar. I denne hallen her får du høre om høvdingesamfunnet. Du får vette hvordan vikingtidssamfunnet fungerte. Forhold til lova, det sosiale spillet i samfunnet, alliansebygging, hva høvdingene styrte fra sine haller. Du får også prøve handverk, se hvordan bygde man hus, hva var det man jobbet med, hvordan var livet i middelalder og vikingtid. I årets loft fra 1200-tallet så får du se hvordan det kristne middelalderen er, hvordan levde og tenkte folk når Norge var blitt et kristent rike under en konge og en kirke. Det som tar tid er jo at jeg må ut i skogen og felle treet i skogen. Jeg må klyve det treet i to halvmåneder. Så må jeg øksne den ene halvmånen til bordet jeg skal ha. I andre halvmånen av treet blir det andre bordet. Og så kan jeg dra det. Sånn. Litt grann her. Så skal jeg komme lenger frem. Hva skal du treffe steinen? Jeg treffer steinen, sånn at du slår til. Jeg har plutselig knapet med stjernespål med flippen. Sånn tar flippen med en fysjonsstand. Jeg har en gutt som er mer Odin. Han er litt mer for høvdingene, for aristokratiet. Han har bare ett øye. Mangler det, han har ett øye, mangler det. Vet du hva, Kovar? Ringer med Sverre, skal jeg bli noe. Jeg tror jeg skal ikke spørre.